Leons sparetips. Man trenger ikke å bruke penger hver dag. Siden hvis man har masse mat i kjøleskapet, og kanskje Grandiosa, eller... Pizza til klubben, da. Ja, kan man bare steke også. Lær barna mer om både bruk og spar. Gi dem eget kort og last ned appen Spink. Snart også med vennlig betaling.